God älska ge ta favno ve, och i synd och mischer dig, så torstan henne fräls och vann, och frukt av nöje beg. Underfodle karløyge, Guds karløyge til mun, til deg og døma Golgata, han sendte sonen søn. Eloi da han og øye tøy, og mengt mer fora kan, og i tjøgnen saran salar bød, og fri vi trygg var han. Underfodle karløyge, Guds karløyge til mun, til deg og døma Golgata, han sendte sonen søn. Herre, vi takker deg for at vi kan være atter savnet sammen om tog høyla jeg døra bare år. Vi takker deg for at år er livande, og vi ber deg om at du skal åpne deg for oss, så det som du har skjøtt og hine beier som fylltes vitt her til Ema av oss og sende. Jeg brente ikke hjertet i oss, da jeg lærte oppskriften der. Lærte oss og kvalitet oppskriften der, så derfor kunne brenne for det her og elske til. Og takke deg for alt det som du har gjort, for å frelse menneskene. Da ber jeg deg om, og i Herrens Jesus er dyrebare navnet. Amen. Søgneste kvalitet det søgneste som vi hadde fire kom til, det var at jeg tog seg om det som stender i 16. kapitlet og i 3. Mosebok om det store bautarhatøyene som Israel helt. Og så skulle det haltas øyne for måre, da av høvespresteren, for inn i det allerhøyligste, å gjøre baut for seg selv og for mistok folkens. At det var kipanen om det gamle sottmålet. Kvart skal jeg ferdig til 18. kapittel. 18. kapittel 3. Mosebok en spesielle kapittel, der sier Ivskriften noe. Ivskriften er stått om siløse. Og dette er ikke det letteste evne jeg takker fram, men det blir ikke til å leve det kapitlet om. Det er ekkert alvorlig kapittel, og han ser det aktuelle røst. Men jeg får heller ikke at lese henne kapitlen opp per kvall, det får jeg ikke. Det kan øyne korrigere. Høyma. Men jeg skal lese, tror jeg det første versene. 3. Mosebok 18:8. Herren taler i framvis med Moses og sier, taler vi Israels menn og sier til høyre, i Herren godtykkere. Tid må ikke bære at de kan æte som de bære seg æte i Egyptalandet her som tid av å bo. Og heller som de bære seg æte i Kanaslandet som vi lette til å komme ui. Tid må ikke fylke etter Sion torra. Og så gjerne heller han avfram at gjøre den avmenninger om dette her ser sterke evne. Og i satte kapitlet avmenner han om at ikke må hava vi å gjøre vi nærkene som han nærskilter vi. Og i 12. verset avmenner han om at hava vi sonar døtter og døtterdøtter å gjøre.
Og i det 20. versen her avhører han møter at her har vi kone og næsta som skal gjøre. Og vi i 22. verset avhører han møter syndene møter naturene, homoseksualiteten. Og i 23. verset avhører han møter at jeg ser øvrene han vi og her har vi kreatur å gjøre. Og så gjerne det, så leser jeg denne kapitlen, så sagt at det her den høye standarden, det sier tja gode, som vi kjenner så vel. Og jeg trykker at det kommer disse tingene, så har sammen de mennesker som omgang du har kjent god, og omgang du har kjent hans år. Det vil ikke si akkurat hvordan sånne mennesker oppfattar tingene, men jeg kan også til å lukke at det ligger øyelig djupt i menneskene, og i samvisken av menneskene. Så vi jo skapt av gode. Det er god som skapt av oss. Det bare synden som kommet inn og har lagt av oss. Men jeg kan så kurser, og jeg trykker vi har mange halda vi meg tog, ja, det kommer til sånne ting, så var det ikke innebyggt, og jeg kan si, hatt er gale, hatt er gale, og hatt er måtte ikke gjøre. Synder, som man kan se til øyne alvorlige synder, som æra synder, som man kan se til søgene av Hesel, som man kan se, som hvordan er fyrve, ikke sagt, det er at du måtte ikke drepe, du måtte ikke stjæle, og så framvegis. Paulus tåsar i Nødjansmet om at kjøtverskens og når verskjøtens åpenber. Til noe som vi vita. Man tås om synder, men også om grova synder. Og her, enda sier læreren, Hon byggt øysene med mausolevene, bøyene som vi fikk. Det tog jo bøyene. Og dette vi ha mett, og vi får jo. Men det er så avmettelige nekkbrott. Det er så sørst og ærende. Nå minnes jeg nok så lengt, og det gjør mange sikker som høyrer med, og en tid som her i kveld, vi minnes nok så lengt atter. Og jeg må si at jeg undres og øtes i hvordan jeg det brøtt, og i akkurat samfunnet i her som vi vujant. Det som var kjøst sagt skoft, det var som man nå sier man var frelstor, eller ikke frelstor, det kan ikke det samme. Alt folk mett og slug ting av det rævlig. Det stand her, og hvordan så er det av det skøyv, om det bør gjøre. Men det det blir arvisen. Nå det ikke bare nøkker folk, men til en høyder håper av akkurat folk, som røyser seg med oss året. Det har ikke hensyn til hva stender bøybene, og alt koppa høtte. Vi har skrivet det øyne når jeg ble at de som røyner at forsvære sannløyken og skal tåre å si tingene så som de standa, de er noe skurskaner. De er noen øren noen som gjør sine andre folk. Så løser sagt det. Men den god som sitter på Ivrøtland, han brøyts ikke. Han er samme, til å ha sagt. Han er samme i Joar det og i alle ræver. Han er det som er nyfelt etter sitt år. Kapitlen begynner som ekvar av kapitlen i Mosebøken, og som øysen kjør øtlen profeten til å si Herren taler i framvis som Moses.
Det är detta som jag har lagt näck väck då, och det är som jag har skrivit i sådana. Vi möter godlöjelse som vi får fram i våra land i det, att det är människor som har skrivit Bibeln. Det är det inte. Det kan leda till allt det som känner Bibeln vita det. Att alla som människor är att har Herren sig av vinner. Det finns uppenbarelser från Gud. Tog samsvär allt så väl och tog hånger allt så väl samman i Bibeln. Det är så löst. Det är en verklighet att höjla i anden ständer attan för året. Han är inblåst, dessa männen som har skrivit Bibeln. Jag ska läsa 8 verser 3, och i som kapitel 3, och i som samma kapitel nu. 24 verset, här säger Herren att han har sagt i tingene. Gjør det ikke eurøyn, vi noen slukon, vi øtlen slukon gjør det ikke eurøyn. Høytningafolkene, vi er ikke utfyrt tikkum. Av her som var land til eurøynt, vi har heimsøkt det her. Fyre miskjer torra, så at landet spøy og utbyggvar sånne. Halte tid til lov og møyner og bo møyne, bæg til kjolv og hin fremmande i tjade kompur, og gjør i ångar av det som vi er stikkelig og gjør. For jeg synes hvordan alvorlig Herren tog det her, og hvordan vi er stikkelig dette vi er. Og hvordan vi er stikkelig alt at det kommer innanfor siløyse for gode. Det er sånn at hvis vi tverrer til 15. kapittel i 1. Mosebok, her i 2 kapitlen her, her taler Herren ved Abraham, og han sier ved Abraham at folk tog, det som kommer av til her, det skal være i 400 år og i en fremmande lande som træler. Men da i 400 år i ferien, så skal jeg løye det ut til henne. Og han sier, i det 16. versen, i 1. Mosebok, 15. kapittel, 16. vers. Han sier såleis, og i 4. achterlige skulle de komme achter hier. Du enn hava, amorittar ikke fyllt syndamalsukt. Det her er verst å legge til mestres. Det viser at God som ikke tåler synd i hele tiden. Han tåler ikke den minste synd. Og det har vi sett så øyelig vel, og akkurat det var ferdig jøkken her i og Mosebok. Det er folk ikke fer i en øyemøte, at han kommer ned av fjallet og gjør lovene. Han tålte ikke det at folk bare nærmer i fjallet. Han viser en sånn høyde løyke. Men allikevel, så er det også sånn at det er nærmest som er moner så gode. Og hese amorittene har ikke fyllt så syndamål. Og Abraham sa døv. Men Abraham fikk ikke lov at dette landet som Abraham levde i fremmandor, det skulle han få, at det skulle afkomme ikke om han skulle få det. Men en høtt og amoritter som bor her, ikke fyllt syndamålsukt. Det er som kommer her til 3. Mosebok. Dette er løyene 40 år. Åren Josva for inn i landet og tunte alt folket som bor her. Nå sier Herren dette. Nå har hese folkeslønne fyllt seg syndamål. Det er en grønsa for hvordan du kan standa og møte god og behandla god. God, han på gjør på en måte ikke moden og rettvis og overrettvis. Han sendte sånne sol og alt det gode som vi njøta til alt. Og sånne mennesker som hært han, som stande med under møter, ikke ville trykke på han og sier under møter, ikke ville bodja seg. Og som teg få av solene og alt det gode, tog kunne de livet og gjøre seg gode i hans livet. Jeg tog de få alt fra gode. Og så alt henne. Så er det en spesiell fører som her. Vi så ikke etter her nærmere ferien her i bygdene, at døven Noah,
Ta ble jo manna at en tund vegna synd. Han ville ikke gjøre dem med sjæl og alt det gaua. Han ville tyna menneskene. Vi synes at det er døv lott. Vi synes at det er også her, som vi har nevnt her, vi Amoritten. Og vi synes at det er også Israel sjálfun. Vi har kommet til dømerne med oss at det er så av skrien til Israel. Vi tar at det er vik og borste fra gode, og han sa lov at og en høyla akt, Benjamins akt, måtte være tund, akkurat det er som så med rundt om. Det var ferdig i marsje, det stod god i møter. Og det ser man det som henter, ta i rujkene bare genga til grunn der. Jeg vet at det er at Israels rujke får tvinningar under Abbas sine Davids, Rehabiam, og så ble det 2 rujker, og her var det konkar. Men så av Jeremias og døven, så jeg tar hver Israels norra rujke langt og ginge til grunn der, og hitt sånne rujke, Jota, tjekk til grunn der. Og det var også det tog at det var alt ferdig av skriene til, som han sier. Det stender at Israels folk bär så verre at enn amorittaner, som vi tar av oss om kvalitet. Så dømer Guds kommer i godløse. Det som gjør det så alvarsamt for åkken fargen til det er så ser det aktuelt til fargen. Det er just dette som gjør så øyelig om seg fargen. Siløse gjør om seg. Det begynte jeg genka særlig når jeg nyr etter og ble ringt til fargen. Vi sier lærerne. Det begynte alltid vi kjønvarpen. At gjør om seg så åkken ordentlig. Alle de vemmelige og ljøte filmer som det ikke smeas vi å senda ned i åker ungdom. Har vi vuster så han tar. Før blir det bedre til til folk å være fyrt. Jeg minnes som unger, at man var helt borte fra alle biografhølen. Så han ikke vitt å gjøre. Om det så var gode filmer her, så var det så nekve ringer. Så skatte inn. Det var det som han lærte. Og jeg tror ikke man finner ringt av det jeg lærte om. Men så ble det så løs, og teknikkene ble så løs, og dette gjør seg mer og mer, og dette tråker seg inn i stående som folk. Og vi så ikke avvoksen av det, så ringte av verja som møte. Vi tar sier læreren i ferden av leie, fullkommelige. Det er ikke til å kjenne aktor, fra det jeg var unger. Og det er ikke bare i Vesterhøymen og i Europa, nere i Europa, ute i Størhøymen. Det er trångt seg inn okra land. Og er mitt lokkere her i forrige nøysene. Det henger en dømer i Europa. Så det kommer godt dømer, det har vi sett her i skriftene. Og det som jeg har nevnt. Og en går kan kanna om at det ikke passer, som jeg sier. Det er bare for å lese på uppene. Så sørst du til. Tror du på god, så må så øysene på at fyrt. Så det er som slett strikker på god og ikke strikker på skriften her. Det har vi tåret vel. Det kan vi da ikke gjøre vi. Men om vi sier at vi er kristen og trykker på bøybene, så må vi takke se tingene i alle verden. Og det er særlig at de som er henvendt meg til, det er de som bekjenner seg som tryggvande, som fredsmennesker. Det er særlig å vite som er her, bådskapen er til. Om at ansvarskonne er Jesu tog. Vi hadde jo trångt så lengt inn i samkomne og i forrige tog verre. Jeg vet, så jeg var vakna opp, han ganger det ned. Og jeg har alltid avværet ungdommen i middelokkere som har kjent seg tryggvandig, og de som må jobbe. Møyre tog seg vidt om hans vieskriftene. Avværet det i møter, alle er leisaktige høyt. Tog jeg etter så alvorlig. Daumeren henger i Europa. Og når han kommer til, det er ikke spå om,
Men han kommer till helt vissel vi fattar bibeln sån. Det trycker vi. Det passar ösnen alltså bortsett från att vi att höjmen akkurat så nu som man är ju hästen här. Attarligen som jag nämnt framåt undan. Så säger ösnen Daniel profeter och om där. Point alltså konkret. Daniel är själv att läsa och så bibeln själv är det sin lunch för jag. Daniel profeter är själv att läsa. För så läser han ett text. Så särskilt det här att det sänder rävliga domar för Europa. Daniel profeterar till att upp av romararryken ska komma och ryka sista tiden. Och det ser ut att vara ett hamsryk. Det är inte ett hamsryk som de fyra hamsrykene. Är som Alexander den store och Nebukadnezar Rotto i sån här tog. Det var inte som atler. Stort och allt vi här är i hånd. Men detta var en rujke som här det är tutjo rujker. Daniel har kallat det tutjo konkar. Och det kommer tydligt fram att de samlar sig samman av diplomatiska håll. Det syns jag hur allt detta kommer ut. Och talar gärna göra ett störst rujke. Det blir störst på den måten att det är negg. Men det blir inte så störst som annars. Det blir inte så störst som det gamla romararryket. Det här rått och ner och är önsmadler. Då var det så störst som jatten. Men detta som ska komma upp. Sådana som ständer framför nu. Det är jatten vi löjer ibland på i Daniel. Det är alltid luknet som talar. Han såg en mynd här fötterna var det jatten och löjer. Och så där som jatten och löjer inte kunde få oss att rycka samman. Så där få att det inte heter rycka att rycka. Vi såg något diplomatiskt runt och det blev ett öjligt kaos. Det enda vi genom stora bardiga krutje och antikristus själv kommer ända han upp i löjden. Det är det som ständer höjmen och fyra. Och detta samsvarar också när vi, det som Bibeln säger, i hela tiden om att höjmen ska få gänka. Men det är inte att det kan följa av att Europa är en mideppel och Jesu. Råk. Då är det en avværing, egentlig allvar som avværing til oss som trykker av Kristus, og så sier oss at vi er frelst, at vi er værkjande, sånn at værkjande i fyrst nere, vi sover, for jeg sovande ikke henne høy. Og i opptidgen bare vi alt det verslige, det blir jo ikke endelig å være noe ringt, man er opptidgen, men bare opptidgen vi alt verslig, akkurat som alt ganger finnes å leie, men det gjør det bare ikke. Vi var værkjande i fortøyene, vi livet er tøy. Jeg har sagt også det før snakket man om det var også gyselig at det var som at nå av døven, nei som av døven lots. Det var som vi så til meg. Det var negativt. En negativ løsning av åkene som var frem. Men jeg har konstateret at vi der bygger vi midt i så til meg. Og vi død. Vi er som støv så lott. Jeg tok på et vers som stender i 17. Petersbrevet. I det 3. kapitlet og det 16. verset. 17. Petersbrevet 3, 16. Og i det kapitlet har Peter tås nettopp om endans tøy, og om hvordan spottare skulle komme, og godløsninger, og således. Og så sier han hettar, ta i tiden og vite hettar fremman undan elska av mine, så vært ikkje at det vil ikke riven via vittle og hinna godleis og fattla ut ikkje egn og først og stå. Og det her er gjort okkur
til det. Att standa först, Jesus, da han tog seg om endans stod. Det kan vi lese til Bæsja Matteus, Markus og Lukas, da Jesus taler om endans stod. Og det rævligt å lese om. Men han sier det her. Så Markus så sier han, det som jeg sier vi tikkene, sier vi at vi ikke. Jeg hadde vist meg her så langt her 3 Mosebok. Og færa ut i den 23. kapitlet. Jeg skal lukke ned meg i høgtøyner. Jesus Kristus høgtøyner. Jeg var i Lutsjøner i 1984, og kvölde. Da fikk jeg bo om å halda trutjar høves høgtøyer, Israelsmenn. Da fikk jeg bo å halda postjener i 1. måned. Den 1. måned skulle du da halda postjer, så skulle du da minnes, da jeg der offra og påskalamp i Egyptalandet. Da en frumborn i Egyptalandet døy og Israel slapp leist og slapp ut ur Egyptaland. Point etter det kom en lenghøgt og så var det hele vik og inni og surga og breiene. Og dette her skulle de haltas, det var den første store høgtøy. Så jeg skulle telle 6 viker fram, akkurat som vi enn telle 6 viker fram fra påskund kvitsunnen. Det ikke kvitsunnen at det et ekkurskore høgtøyen, og det var også kallet vikohøgtøyen. At det skulle være sjunker av den, dette skulle det også halta. Det skulle halta det høylagt og ikke arbeide i så høgtøyene. Så jeg skulle halta øyne store høgtøy, tror jeg, det var leise alle høgtøyene, og skulle være hilden om hest, eller at jeg var ute, hesthøgtøyen ble en kattla, øyne. Omfram hetta läser att tvär högtøyer som stått där och inte över. Det var bara i kända månader, i samma månader som leis alla högtøyer. Så det var en månad, den kända månaden i Israel var öjlig högtøys månad. Den första och kända månaden, här kunde vi läsa ett vers, eller några vers, 3 Mosebok, kapitel 23, vers 24. Talar vi Israels män och si, den första och kända månaden skulle tid halta kvile det, minninga det av i lurablåstri och höjlagare samkom. Da må tid ikke arbeid gjøre, og tid skulle offre Herren noen eldoff. Herren taler i framvis med Moses og sier, den tuggjende og Jesus samme måned, du kjente, i båda det av den, da skulle tid halta høylagare samkom, og tid skulle fasta og offre Herren eldoff. At det den der båd som vi tog seg om sørste kvöld her. Den store bådar der, her høvespresseren, for inn i det aller høylast. Og gjør det båd for folk, og for sjølvan og alt folk. Ja, det her var så høgtøyene. Vi skal ferdig ut i kapittel 25. Kapittel 25, 3 Mosebok. Og her er iskriften sabbatsåret og fagnavaråret. Her får Israelsfolk bo om at halta sabbatsår, kjenta hvert år, og fagnavaråret, og trusjinsjoner hvert år. Og så de skulle halta kjenta hvert det sabbaten høylajan, under lovene, så det skulle øysne året kvila, kjenta hvert år. I kapittel 25, vers 8 stendur, Herren taler med Moses av Sinai-fjallet og sier, så han leser vi vers 4. Men kjenta året skal vi ha landet noen ha høyla av sabbator. Sabbator for Herren, ta måste jo ikke sova marskøyna, og ikke røkja og inngærd og inn. Det finnes så bo om at de skulle halta etter kjenta hvers år og lata hjørna kvila. Men hva skulle de så eta? Jo, Herren sier at de skulle nok få nokka eta. De skulle liva at de som vaks opp og Herren har mentra gjøre det så løs. Det var hans var lyfte.
Men de har ikke tåra lite av det her. De har vært forvantelig til å gjøre som Gud sier. Og de gjør det ikke etter det som bål. Og så ikke ta for sånne avløyngar. Da vi kommer ut til da Jeremias profeter levde, som vi nevnte i Johannes, da enden, da gikk mot enda annom. Israel tror ikke vær gikk til grunn der, og judar tror ikke stod for å fatle. Da hendte just dette her, at Herren, han gjør det opp, og han kravte at landet skulle få kvillene som de ikke hadde givet. Vi skal lese noen få verser fra Jeremias i samband med dette. Jeremias 25 og vers 2. Etter hvordan Israel var heiver i avløy. Men tid lusta og ikke etter meg, sier Herren. Nei, tid etja og med til røye vi handaverskon tykkere. Tykken sjølvund og vannlukko. Tog sier Herren god til skærene så. Vi tar at tid hava ikke lust etter året munnen. Ja, så sendte jeg bo etter 18 i året, sier Herren. Og jeg sendte Nebuchadnezzar, Babelskonge, tennere munnen bo. Og jeg lette tar komme i dette land, og i deg her bygva, og i alle folkesløyene her undan nå. Jeg slai deg ved bandene, og gjør seg til rassel og spott, og landtåret til avgjør øyemars. Bæg frøyre og bogleire og bæg malbrukkom som malbroar. Bæg ljøkvattnar og ljøslampor skal jeg lette kvarva med til dåra. Og alt dette land skal være øyemørsk, lagt i øye. Og hvis folkeslø skulle holdt 40 år tjena Babelskonge. Her i 3 Mosebok kapittel 60 her han kapitlen her han her kommer Herren inn og iveskriften gjør så lønnen for å halte lovherrens og straffen for å bråde henne. Han har så noen vers her om hvordan han skulle straffe deg hvis det brot og lovene. Og vers 31, jeg leser vers 31 i kapittel 26, 3 Mosebok. Jeg skal gjøre bojertikkere til øyemørsk og lette halvdømmertikkere i øye, og jeg skal ikke njøte henge av enkene og offrentikkere. Jeg skal legge landtikkere i øye, så at fudgendartikkere som bygger ut og skulle øttes om det. Tikko sjål skal jeg spjeie med den høytningene, og vid drittens vøre skal jeg elta tikkum. Landtikkere skal være øye, og bojertikkere øyemørsk. Og legg mest hva han så sier. Ta skal landet få sabbatsvar som i akt. Alla ta tøyda ligger, øye med han tidigere i landet fudgendans. Ja, ta skal landet kvila og få sabbatsvar som i akt. Alla tøyene ut ligger i øye skal det ha kvult. Kvultene ut ikke fikk sabbatsvar tikkere at ha i tid bo her. Herren grønna grønligur, og Bibelen øyla sammanhengande. Så hendt jeg til her. Men i Jeremias 29. kapitlet og 20. verset, her leser vi så løyos. Tog så sier Herren, da jeg 40 år omlyen for Babel, skal jeg vidja tikkun, oppfylla tikkun da gaua og jeg av tala, at jeg skal leta tikkun kom aftur her. Og hvis vi så færa til Daniel, og leser 8 verset Daniel 9, Daniel 9, 2, Første året, og han satt i styret til å si Darius, eller, ja, lukka kjøtt, jeg kusser til å Sibadlan Kong. Han satt i styret, leie Daniel i baugen og til Merses åretale som Herren tale om i Jeremias profet, at han skulle lete full 70 år genka med han i Jerusalem, lå i øye. Så er det at dette her henter, og dette ta i Juda, ved bortståførsel Babel, og landet fer fri. Det gikk å holde 40 år. Vers 3 og i 60. kapittel i 3 Mosebok, her som er Ero. Tess entor
At han har Herren sagt at han skal minnas sottmala så inn vi Jakob, og vi Isak og Abraham. Herren helde så inn sottmala, hevas folkir euløye til det som kommer fram atter og atter i skriften om. Det som han vil lova til helder han, hevas folkir euløye. Det nokre lyfter han er givet som oanse. Og alt til at han utvalgt Israel. Og tog genger ikke holdt, genger Israel ikke holdt til grunn der. Det stender i verset 42 her, 3 Mosebok 26-42. Ta skal jeg minna sottmåla mot Jakob, Øysen sottmåla mot Isak, og sottmåla mot Abraham skal jeg minnast, og landet skal jeg hukse om. Men først må landet slippe fra tøymon, og få sabbat så her så inn i atter med det ligger i øye, og de færen ur tøy. Og de skulle bøta for miskjøsjøyna. Tøy, de vannvird lovmøynar, og reka av båmøyne. Men heller ikke ta i de i landet fudgjenda søyna, skal jeg køyre deg bort fra meg, eller reka deg. Så skulle gjørst deg til åndsjes, eller bråte sottmåla mot vitt deg, tog i Herren godtikere. Nå jeg skal ta imot det beste, minna sottmåla mot vi fedrene som vi lagde ut av Egyptalandet, bort fri egen høydningene, til å være god torra, i Herren. Så det at Herren, han lovar Israel alt godt. Og det gjør han på grunn av at han gjør seg sottmåla, en øynevei sottmåla i Abraham, om at så det skal være. Kvarset det som Abraham gjør det skoft, og Isak og Jakob, og heldig ikke det som Israels folk gjør skoft, for jeg brøtte på det, at Herren utvalgt Israel, og han var ångat til å slippe det i holdt. Det som så hendte, så gjerne vi vite hvordan det hendte her. Det er kjølt, Daniel sa døven til at han kom deg så etter høymater, at nå til. Vi leser om det her, tror jeg, profeten, og de søgnet til profeten, den gamle som hette. Det Haggai og Zacharias. Og så gikk togjen, at han av Malakias, har lagt pennen fra seg, gamle som hette, gikk 400 år, og så ble Jesus fattur. At du tar forkastet av jødene, nøye bådskapet som der finner. Du tar forkastet av ham som tjau, nærre jøder til å gå møter, og så ble prætika for høytningen, og vi gjørst til så igjen. Men jødene forkastet av Kristus som tjau, og så var det etterrikner ut. Og her har det vært i 2000 år. Og nå kommer det etter, kjentere kom etter. Det viser oss at alt kommer oppfyllelse. Det kommer noe grønlig så som Bibelen har sagt. Og dette er den som stender 4 nå, og Herren, han kommer etter Israel. Han fra kommandioer kjøtt. Og tenker åkken som trykker Jesus hjem til så inn dørtene. Samkommet skal være bortsterikt. Og han skal komme etter ned av Israels fjøtt. Og ble kongur i Israel. Så det ble holdt særlig tog. Dette var en særlig tog her. En holdt mestesvær tog. Da loven ble given, og togen i øyemørsen. Men ta ikke sannelig med en mestesvær tog. Det kallar han vanlig for 1000 år rujt. Da Herren siknar Israel atter. Her stod så om fakna var året stod også nu. Så nästa kvalitet så skal jeg komme lysen inn av det vi fakna var året. Annars jeg tog at enda i kvalitet. Og her vi takkar deg for det. Nei tøyna. Jeg har så så alvorlig om syndene. Så du trofaster mot lyften tøyna. To er lova, kvart han som tror at det, han er av et lov. Alla åkere synder i åkken fyrtjøvner her. Om det er noe større, eller luttler av vet av som mennesker råkna. Der er jo alla fyrtjøvner i Kristus. Det takkar deg for det. Vi holdt på å kontor i livet, så det som det sømmer seg, og et godsbaden i livet.
Da ber vi om i Herrens Jesus er dyrebra navn. Amen. Så slår vi til søgnas og kvalt Sintja, tvete søgnas og versene, av nummer 8 i Sangbø Gudsfolks. Til tøyner kattle glede sal, tøy Gud skal djeva der, så vissa vøvn himmelen, som varst du langt her. Underfodle karløyge, Guds karløyge til moi, til deg og døma Golgata, han sendte sonen sorg. Sigur iver Satans mått, en frelste syndja kan, då måttleg sjå vid sigur fan, og i kjøknon han som vann. Underfodle karløyge, Guds karløyge til moi, til deg